Hold the fast to that. Sliten. Hva er det for overmodig nå da? Må ikke falle av. Hæ? Må ikke falle av nå da. Trøttings. Trøttings. Oi, oi. Åh. Gikk det bra? Hallo. Gikk det bra, eller? Gikk det bra? Se. Gikk det bra? Au. Gikk det bra? Ha det. Du kan ringe ha det. Ha det.